Ja, hei. Rune Fardal, familiekanalen. Jeg befinner meg i en skytung Bergen i øyeblikket. Lavt skal det ikke skydekke, men det er jo opphold da. Jeg tenkte jeg skulle komme litt tilbake til den her Løten barnevern, og vi kommer nok dit flere ganger. Og hva skal jeg si, deres forståelse av barnets beste. Den saken i Løten hvor barnevernssjef Jorunn Austeng og saksbehandler Ingrid Myhr Solheim fjernet to barn akutt på skolen i våres. Det var en gutt på 11 og en jente på 13. Og barna har jo bodd med mor siden en skilsmisse rundt 2019. Og de har beskrevet vold og seksuelle overgrep fra far over flere år, og har derfor ikke hatt samvær med han siste tiden. Så hever NAV bidraget, og så synes det som om fars nettverk blir aktivert. For plutselig så påstår denne saksbehandler Ingrid Myhr Solheim at mor har plassert falske minner hos barna. Er det mulig liksom? Ingen utredning om falske minner eller know nothing. Solheim har fått det for seg, og jeg har tatt for meg hennes faglighet tidligere, for å si det mildt. Men på dette grunnlaget så blir altså to barn tatt akutt ut av en skole. Og, hva skal jeg kalle det, den faglige vurderingen Solheim legger til grunn, den har jeg punktert og plukket fra hverandre i en sending fra 19.6. i år. Den kan vel best beskrives som ren kvasi-vitenskap. Men dette var altså grunnlaget for et akuttvedtak som har gått fryktelig galt. Disse to barna ble først sendt i beredskapshjem på Møre. Deretter rømte de, og så ble de splittet i to forskjellige steder. La oss se hvordan det har gått med de barna etter at Jorunn Austeng og Ingrid Myhr Solheim utsatte dem for barnevernet i Løten sin omsorg. Jenta har nå prøvd til nå å begå selvmord 4 ganger. Og det bare på drøye 100 dager. 4 ganger! Hun har mistet skolegang, vært borte fra skolen i hvert fall halvannen måned snart. Det er tydelig at hun dopes ned med et eller annet, for det kan man se når hun uttaler seg og snakker. Hun har flyttet en rekke ganger, splittet fra sin bror, nektet kontakt med venner og familie, tvinges møte en far hun har beskrevet vold og seksuelle overgrep fra, hun nektes å ha med tillitsperson i møte med barnevernet, hun nektes kontakt med sin psykolog. Faktisk påstår disse to damene i barnevernet at hennes psykolog, som er en anerkjent psykolog, ikke er psykolog. What liksom? Alle jenter er glad i, blir demonisert og fremstilt som kriminelle overfor jenta. Hun nektes fortelle i telefonsamtale med sin mor hvordan hun egentlig har det. Da kuttes forbindelsen med en gang. Hun blir ikke hørt. Hun blir ikke trodd. Og jeg som trodde barnevernet skulle vektlegge barnas mening, ikke Løten. Hun mottar trusler om å bli flyttet på institusjon hvis hun bryter noen av disse reglene. Hun var fratatt all personlig kommunikasjon i 2,5 måneder. Og hun har utført alvorlig selvskading over lang tid nå. Og slik kan jeg fortsette å ramse opp overgrep og menneskerettighetsbrudd begått av barnevernsleder Jorunn Austeng og saksbehandler Ingrid Myhr Solheim. Dette har selvsagt ikke noe som helst med barnets beste eller fag å gjøre. Det synes ha mer å gjøre med at fars nettverk av ekspolitisjefer og diverse advokater bruker sin makt mot barna og mor.
Og det er skremmende å se hvordan Jorunn Austeng og Ingrid Myhr Solheim utsetter disse barna for grov emosjonell omsorgssvikt, for det er ikke noe annet det er. Det er ganske tydelig at de støttes av kommunaldirektør Frank Hauge i Løten. Det er også ganske tydelig at kommunestyret i Løten tror de ikke har ansvar for hva ansatte i Løten barnevern driver med på jobb. Skulle jenta nå i et femte forsøk klare å gjennomføre selvmord, så har alle disse et personlig ansvar. Det er det ingen tvil om. De synes leve, hva skal vi si, i en villfarelse av at de har delegert ansvaret til Frank Hauge, altså kommunestyret har delegert til Frank Hauge, som er kommunaldirektør, og at han har delegert til barnevernssjef Jorunn Austeng. Men her har disse politikerne foregnet seg grovt. De har delegert myndighet til kommunaldirektøren, ikke ansvaret. I det øyeblikket kommunerepresentantene, kommunestyret, delegerer ansvaret, så har det ikke noe mer igjen. De sitter jo med ansvaret for hele kåken. Det har de ikke skjønt. Nå har jeg fra ansatte i Løten, for vi snakker med andre ansatte der, fått vite at saksbehandler Ingrid Myhr Solheim enten er sagt opp eller skal slutte i Løten barnevern. Hennes kvasifaglige vurderinger har altså fullstendig ødelagt to barns livskvalitet nå, snart i tre kvart år. Ja, 130 dager. Det er ganske drøyt. Nå gjenstår å fjerne Jorunn Austeng, som åpenbart er ansvarlig, og som har vist en ekstrem mangel på mentaliseringsevne. For du sitter ikke og holder på den måten mens et barn du har omsorgen for går til grunne uten at du mangler et eller annet på hva skal vi si, empatidelen. Det vi har sett i denne saken er så grovt at det må få personlig konsekvens for dem begge. For hadde en forelder utsatt barn for så grov emosjonell omsorgssvikt, så ville det umiddelbart blitt en politisak. Så hvorfor slår ikke politiet til her? Fars advokat er tidligere politisjef. Det er da man begynner å se disse nettverkene, og jeg snakket med flere politikere da jeg var borte i Løten. Og det er helt tydelig at ingen vil ta i dette her. Alle vet om det. Det betyr at de fraskriver seg ansvar, og det kan de ikke. En annen ansvarlig er kommuneadvokat Liv Randi Doblaug. Og det er ikke mye advokatetikk der, for å si det sånn. Å fremføre så mye udokumenterte påstander og usannheter, det bør egentlig være grunnlag for å miste advokatbevilgningen. Men så spørs det da, hvilket nettverk tilhører man? Og det er jo disse nettverkene man ikke ser, som er mye av problemet i Norge. Når så mange viser så liten evne til empati med barna, så bør det få personlige konsekvenser. Hvis denne jenta nå lykkes med sitt femte selvmordsforsøk, under barnevernets ansvar, så blir det mange som blir holdt personlig ansvarlig i Løten. Jeg vil nok sterkt oppfordre disse nettverkene til å hviske hun barnevernssjefen noe i øret om at de barna snarest bør sendes hjem. Det var ikke prøvd noe som helst tiltak, altså har Austeng brutt loven. At kvasikunnskap fra Ingrid Myhr Solheim får lov å fortsette på denne måten i fylkesnemnd og domstoler, vitner om totalt fravær av faglighet og etterprøvbarhet langt ut over Løten. Disse nettverk vi ikke ser, tror visst at de kan holde på som de vil, og det er ikke akseptabelt. De skal avsløres og eksponeres, en etter en. Jorunn Austeng bør fjernes som barnevernsleder i Løten, og det tror jeg disse nettverkene ser som positivt for dem selv før de selv blir eksponert. Veldig mange i Løten vet veldig mye om hvem som sitter i hvilket nettverk, så her er det snakk om bare å trekke trådene.
Barnevernet trenger folk som har egnethet og mentaliseringsevne, samt evne til å følge de føringer som kommer fra EMD. Og en av de føringene er at mindre inngrepende tiltak skal være utprøvd. Når du går rett inn med akuttvedtak under påstand om minner, falske minner, da er det på tynn is. Jeg tror trykket på de ansvarlige vil øke fremover. Så får vi se om nok et barn må dø før noen i Løten tar ansvar, eller om de snart forstår at disse barna må hjem til sin mor umiddelbart. Hvorfor ble ikke lovpålagte tiltak satt inn først? Er det noen som kan svare? Nei, det handlet om å blande seg inn i en barnefordelingssak. Og det blir stygt når barnevernet gjør det på det grunnlaget her. Så barnevernleder Jorunn Austein, ved å ikke prøve mindre inngripende tiltak, har åpenbart brutt loven. Og klarer denne jenta å begå selvmord, så har Austein og Solheim ansvaret for det i første rekke. I likhet med kommunaldirektøren Hauge og alle i kommunestyret. Det er helt åpenbart, de kan ikke fraskrives ansvar. De kan delegere myndighet, men det er noe annet. Med et barnevern der barna gjentatte ganger prøver å ta sitt liv, så vet man at noe må være fryktelig galt. Det er på høy tid å få voksne folk på jobb som har evne til relasjonskompetanse i Løten. Denne totale ansvarsfraskrivelse, det er et sykdomstegn, og det ser jeg ikke bare i Løten, det ser jeg ganske jevnt over i norsk forvaltning. Ingen har ansvar for noen ting. Se bare på vår utenriksminister. Nei, hun hadde jo ikke ansvaret for at mannen hennes tjente seg søkkrik på noen råd han fikk fra skyene antagelig fra iCloud. Det er en sånn total ansvarsfraskrivelse i det norske byråkratiet, og det er ikke holdbart lenger. Når et barn prøver å ta sitt liv, så trenger man ikke en akademisk grad for å forstå at noe er fryktelig galt i barnevernet i Løten. Er egoene til Austeng og Solheim så store at de heller lar et barn begå selvmord enn å innrømme at de har gjort grove feilvurderinger? Vel, jeg skal la det spørsmålet henge i lufta. En ting er helt sikkert. Det skjer så mye skittent. Nå tar jeg for meg Løten, men det skjer andre steder også. Fordi det er nettverk vi ikke ser. Noen snakker sammen, trikser og mikser. Noen har ego som ikke tåler å bli motsagt når de har dummet seg sånn ut som de har gjort i Løten. Fattet vedtak på null grunnlag. Selvsagt får de gjennom nettverkene sine medhold i både fylkesnemnd og domstoler. Og når en av advokatene inne, tidligere vært politimester, så er nettverkene der, både opp mot dommere og andre i systemet. Og dette er i hvert fall ikke til barnas beste, det er helt sikkert. Og det skal røskes opp med rota, for å si det enkelt. Så jeg vil sterkt oppfordre til politikere i Løten, se å få en slutt på den, hva skal vi si, overgrepet mot disse barna. Ingenting av disse problemene fantes når de bodde hjemme hos sin mor. Det er i hvert fall helt sikkert. Så kan man mene hva man vil om begge foreldre og alt mulig. Man utsetter ikke barn for den type overgrep for å vinne et eller annet i en sak. Da er det noe som er hakkende gale, folkens. Ok, siste ord er ikke sagt, og jeg har mer på lager. Så sterk oppfordring til kommunepolitiker Løten. Bruk nettverken deres. Få viska hun Austeng et eller annet i øret. Få de jentene hjem. Nå vet de ikke hvor de skal plassere dem. For nå har de... Fosterhjemmet er ute. Disse institusjonene, eller disse familiehjelpen, din hjelp som var inne og bisto, de er ute. Hva skal de gjøre nå? Det spiller ikke noen rolle hvor de plasserer den jenta. Våre nettverk er så store, vi finner henne.
Og så går vi etter de nettverkene også. Så, folkens, hold trykket oppe. Støtt familiekanalen så vi kommer rundt og får avslørt dette her. For dette har ingenting med barnets beste å gjøre, og jeg lurer på hvor norske myndigheter egentlig er. Kanskje de er alt for opptatt av å tipse samboeren om aksjekjøp. Jeg vet ikke. Ha en fin dag. Støtt familiekanalen. Vi ses ganske snart.